Da Fryd festet til en fast kai, og det må bety at vi ganske langt sør i Norge. Vi nemlig kommet til Sørlandet, og her vi i Farsund. Det som helt fantastisk her med Sørlandet, det det at det veldig kort vei til butikk. Du kan bare gå rett opp, så det her en skikkelig nærbutikk, vil jeg si. Ja, sånn det å ha hund. Man må jo ut på tur, og nå skal vi gå en liten tur rundt her i Farsund. Farsund, ja. Vi tar lufta. Lufta ikke så fornøyd med den her dressen sin. Hun blir mobbet av andre hunder. Og ikke til å ha alt jeg sier alvorlig. Biler. Farsund en veldig charmerende by med sånne hvite, flotte hus. Veldig godt å gå tur her. Bak der så det ikke oversvømte garasje. Båtgarasje. Ganske kult. På veien langs kysten har vi møtt masse trivelige folk, og så har vi truffet mange gamle venner som vi har seilt på langtur med. Og bak oss her Arjes med Per Ørnulf og Grete. Og nå sier vi farvel til dem. God tur! Nå det litt mer spennende og artig å seile her, fordi vi må melde holmer og skjær. Det litt mer utfordrende. Det mye fiskeredskaper og små båter som å fiske rundt og sånn. Morsomt. Det sånn tenker jeg. Det artig. Tenker litt skeptisk, for hun må holde utkikk på den siden hvor man ser best. Sol det? Du får ikke sol på det. Nei. Ikke det heller. Ja, det seiler skygge for sola hennes. Sola til som skal nå henne, så da jeg jo litt skeptisk. Da var vi kommet etter en kort seiltur til 17 øy. Det ikke det? 17 øy. Det her det de kaller Uthavn her sørpå. Og her det altså
kjøpe ved her, det er toalettet her, det er søppeltømming her, og en fin liten badestrand. Så her skal vi være i natt. Det ser veldig flott ut her. Ikke det sånne perler fra sau. Og så må vi jo få lurke på strand. Det er jo det som er det vanlige når vi kommer til en plass hvor det er strand. Så nå kan stranda bare kose seg, for nå blir det lek og moro. Hui! Nå var det halvhjertet det her. Vi hadde forventet en forestilling. Ja, etterpå. I dag var det ikke mye trøkk på. Men det har vært sauer her, så nå er det lukta av dem som stimulerer til aktivitet her. Den er ikke å springe på strand. Derfor det er båndtvang her, tydelig båndtvang med skilt og greier. Så nå er det bare å sette på her og holde henne i sjakk. Ja, det er flott, og så er det plass til mange motorbåter her langs kanten. Der er det så grunt at vi ikke kunne gå inn. Jeg hadde tenkt å gå inn, men når jeg ikke fikk stoppet meg. Det så så fint ut å ligge med de kajen, men det er jo greit å ligge der vi ligger. Men her er det litt grunt. Kanskje det hadde gått. De lager skikkelige plasser her for båtfolk. Det er utrolig flott. Alt er tilrettelagt. For en nydelig flott dag å våkne opp til. Og det passer veldig bra. I dag skal vi krysse, eller ikke krysse, men gå rundt Lindesnes, som er det vel sørligste punkt i Norge, i hvert fall på fastlandet. Det skal være noen øyer og noen sånne greier rundt der som er kanskje mer lengre sør, men vi satser på det her går skikkelig bra. Det kan være litt sånn vær bumpy, men det er veldig kort. Det er bare maksimalt en time å komme seg ut der. Det blir helt fint. Da drar vi. Hva du sa, Wenche, om den røde staka der? Dette er nå siste gang vi har den her røde staka på styrbordsside, for den skal jo egentlig være på babordsside. Men hvis vi følger leia da. Men nå på Lindesnes så snur. Men nå har vi gått sørover, og da skal vi ha hatt rød på styrbord. Men etter Lindesnes så begynner vi å gå nordover igjen, og da skal vi ha grønn på styrbordsside. Litt komplisert det her, men nei da. Det er bare høyre, venstre, høyre, eller styrbord, babord. Der borte er altså fyrlakta, eller fyret som er her på Lindesnes. Bare å se det der borte, oppå den toppen der. Men vi var heldige med været, det må vi kunne si. Sol og knallfint vær. Da har vi faktisk passert Norges sydligste punkt. Og akkurat her. De fisker veldig nært. Så da er vi på vei innover. Og her er det ikke så mye strømsjø lenger frem, ser jeg. Det er vanlig vi kommer forbi det her bølgen. Jeg er ferdig med det. Men at det var så mange fiskere her ute,
turistfiskere, det hadde jeg aldri trodd. Her er det surfing på bølgen, og der var det også en fisker. Det var vanskelig å se den. Der er det en til foran oss, Wenche. Der er det en fisker. Ja, jeg følger med på den. Wenche ser på babordssiden, og jeg ser på styrbordssiden. Så det å plassere selve lista var egentlig ikke noe stort problem. Det største problemet var at det var så mange turistfiskere her. Nei, ikke lista, Lindesnes. Er det fisk? Nei, han hadde heller ikke fått fisk. Ja, da er vi faktisk på vei nordover. Det er ganske utrolig. Men vi er altså på vei nord. Artig. Nå står vi med restauranten Under. Det er en kjent, eksklusiv restaurant. Det som er litt spesielt med den, det er at der man spiser da, det er under havoverflata. Og så er det et stort vindu ut mot sjøen, så du kan se fisker som svømmer forbi og sånn. Og i tillegg så ble det her restauranten da brukt under den der tvekampen i Mesternes mester. Og det huset som de bodde i da, deltakerne, er rett opp i bakken her. Her er Spangereidkanalen. Det er en kanal som småbåter kan gå igjennom for å slippe å gå rundt Lindesnes. Men man kan ikke være høyere enn 4,5 meter, så det var ikke aktuelt for oss. Det er litt morsomt her, for det er en hovedkanal, så går det masse små kanaler inn til bolighusene. Så har de sånne båtgarasjer ved husene sine, da, som man kan ha båtene sine i. Her var enden av kanalen. Ja. Det er litt morsomt å tenke på at denne kanalen her, som står med nå, den er bygd i 2006-2007. Og så begynte jeg å undersøke litt, og fant ut at det egentlig hadde vært en kanal her på 700-tallet. Da vikingene, mest sannsynlig så for de med vikingeskipene gjennom her. Og så ble den gravd igjen da, for de fant ut at de skulle lage på nytt igjen. Ja, hva du gjør nå? Nå skriver jeg bare logg. Og hvor er det vi skal egentlig? Nå skal vi til Mandal neste. Det er fantastisk nydelig der, sol, men det er ikke varmt. Våta lue i dag. Høsten er kommet, selv om vi er sør. Men vi jakter på mer varme, så vi går østover. Det bruker å være så varmt i Oslo. Nei, vi skal ikke til Oslo, men vi skal til Mandal. Nei, Mandal, ja. Mandal. Så det bare kaster loss.
Det er blikkstille i dag, så det er nok ikke noe seiling på oss i dag. Vi tar under armen i dag. Da er vi ute av havna. Lurka har kommet frem hit, men bak hit. Benk har tatt inn tauene. Og det er et nydelig vær, men vindstille. Sånn er det. Da er vi ikke i Mandal, for å si det mildt. Men vi er litt... Vi gikk like før Mandal, det var sikkert ikke like etter der vi var. Og nå må vi skifte viftereim, så vi måtte presse oss inn her i en bitte liten plass. Droppe ankeret og i helvete er det. Faen er viftereim? Åh. Jeg tror det må jo ligge her i. Det er dumt å stå her med solen. Best ikke stresse for mye. Hva er det? Litt forskjellige vifter. Se meg inn i motorrom. Den skal hete 1175. Det er ikke annet. Det har sånn vifterem som ikke passer. Oi. Ikke stress. Hva det står der? 131175. Hvor var den der? Ja, der var den. Jeg hadde den. Der var den rett. Skal vi se. Oi, hvor flott det var her. Det er her vi skulle ha vært, tenker jeg. Sånn. I et øyeblikk så skal jeg starte motoren og bare se hvordan det ser ut. Vi har snudd oss helt. Ja. Det her setter dere å passe. Så nå har vi suttet her og holdt ankervakt. Og du har vært med på det her, Lurka. Ja, da skal vi gå, vi kommer inn der borte. Det ser ganske stort ut med masse skjær innimellom. Og nå tror jeg vi skal gå ut den veien der borte. Men først må vi starte motoren og se om det fortsatt er hyling. Skal jeg gå ned og høre det gjelder litt turte også. Nei. Lukter fersk viftereim her. Det hylte ikke, nei. Så da skal vi bare ta opp. Det der kommer. Utrolig, egentlig veldig flott ankerplass. Vi fikk nå sett hvordan det så ut her i hvert fall. Man kan kanskje ta headset. Det er veldig tungvint det her med hvis du har briller, høreapparat og headset samtidig. Og når du har sånne briller med sånne snorer på, så er det ekstra vanskelig. Men sånne utfordringer liker man jo. Det er veldig grunn her, det er bare 2 meter dyp. Ja, der er jo utgangen, ja. Hvis det var bare 1,6 meter stein som var midt inne i leia, så måtte svinge forsiktig rundt. Det var utrolig flott her da. Det skal vi ha. Fikk som sett en ny fin plass, tenker jeg. Hva er det her vi skulle ha vært, hæ? I stedet for, hva var det het der vi var? Spangereid. Spangereid, ja. Ja, fint det også, men her var det mer flott. Det var ikke så fint vær i går da, så hadde det ikke vært så fint her i går. Ja, det er poeng. I dag var det jo blikkstille. For egentlig så stresser jeg alt for mye.
var bare tull. Det at vi lå i forankeren, var ikke vits, og fyren så var det, han var litt stresset ut. Men lærdom til neste gang. Slapp av, ta det rolig, beligg foranker. Ingen plass å gå, det blir ikke stille. Det vil ikke skje igjen. Neste sesong. Og så den hele feilen skyldes en skrue som ikke var skrudd nok godt fast i sted. Vi skiftet, og vi strammet litt ytterligere. Det her er faktisk Norges sydligste bryggeri. Nå skal vi gå inn og se hva de holder på med her. Det var veldig tøft. Ja, det er Norges sydligste med 20 meter cirka. 20 meter? Ja, det er dansbryggerimann. Ja, ja. Du, hvorfor holder dere på med det her? Jeg forstår det sånn at dere gjør det litt på frivillig basis, holdt på å si. Ja, det er frivillig alt sammen, så vi er 6 stykker som holder på her. Ja. Og bryggeriet ble startet i 2013. Og har byttet litt eier underveis, og ingen av de som startet opprinnelig er med nå da, men det går i samme ånden da med hensyn til at det er litt lidenskap for øl, og jeg synes det er gøy å ha en hobby som interesserer. 6 tanker, totalkapasitet til 700 liter, som hadde litt toppmål, som kan jo aldri følge de helt opp på grunn av gjær og den ekspansjonen som skjer under. Så rundt 500 liter er vanlig å få ut. Helt tank. Ja, så i underkant kanskje noen ganger, og i overkant noen ganger. Det er utrolig morsomt å se at det finnes en eget bryggeri. Og det var ikke bare, dere er ikke amatører når det er så stort som det er. Dere er jo lidenskapelig. Ja, det er jo lidenskap det dreier seg om sånn sett. Men det er jo gøy at en hobby kan glede andre for sitt sånn. Ja. Jeg må vel ta med noen øl til kona mi. Hva du vil anbefale? Det kommer jo an på hva du liker på. Om det er mye smak, eller hva type, om det er lyst eller mørkt. Ja, jeg tenkte jo litt lystøl. Litt lystøl, så er jo hotellpilsen en fin, frisk øl, for å si det sånn, som står på øverste hylle til venstre. Jeg tror man tar de her, da. 2 sånne, kanskje? Ja, det er fritt valg. Ja, det blir spennende å høre hvordan det her smaker. Det blir bra tørst. Du må ha en ærlig, oppriktig mening om det her. Hva det lukter? Det var godt. Det smakte bra. Gjør det? Ja. Det var veldig så du dro på det. Nei, men det er litt sånn, du kjenner at det ikke er sånn storfabrikkøl, at det er litt sånn mikrobryggerier. Ja. Det minner meg om det vi drakk på Gjøa, på Fosen. Ja. Og fjøstid. Nei, Fosnes. Var det ikke fjøstid det heter? På fjøstid. Ja. Nei, du må vel også få lov å smake litt. Jeg ser du har tømt sånn at det blir bare grums igjen til meg nederst. Nei, det. Jeg får ei til, og jeg kjøpte ei ekstra. Skål. Da er vi i vakre Mandal, og her er det, her er det helt utrolig flott. Det er nydelige gater, hvitmalte hus, mange sånne smog. Og så er det også kunstnerhovedstaden til blant annet Tidemann og Vigeland og en god del andre. Og så, hva det var mer her, Wenche? Det var noe om laks. Ja, for vi ligger jo oppe i elv. Og den her elva her i Mandal før i tida var veldig rik på laks. Og de hadde utkikksposter rett på yttersida her.
Og der satt det noen og holdt utkikk, og så slapp de nota når laksen kom. Og de har restaurert de der utkikkspostene da. Men det er jo ikke noe fiske i dag. Nei. Og så har de en vanvittig flott bystrand, som er her med fint turområde og alt, som vi skal seile forbi nå. Så det her, vi skulle ha filmet vanvittig mye mer, men det ble nå Norges sørligste bryggeri, som ble fokus denne plassen. Da må vi bare kaste loss og komme oss videre til andre nydelige plasser. Bak oss her borte, eller foran oss her borte, så er altså Norges, i hvert fall det sørligste fyr, Ryvingen, var det? Ryvingen er mulig også det regnes som Norges sørligste punkt, har vi fått fortalt. Så passerer vi Tregde, og det skal visst være nullpunktet for flo og fjære. Det vil si at det er ikke noe forskjell på flo og fjære. Da har vi fått fortøyd oss med glede, altså gummibåten glede. Så nå skal vi utforske litt. Og hva heter denne plassen? Revolverspørsmål. Ørpeholmen. Ørpeholmen. Hun klarte det pinende, helsike. Jeg prøver å få henne i samme skikt som meg, samme divisjon som meg. Vi jobber enda litt mer med det. Vi har prøvd å ta et sånn kjapt spørsmål for å se om hun husker det. Tror du pinlig ikke hun husker det? Det var fint. Veldig flott natur og det er akkurat som å være på tur. Veldig fin ankringsplass det her. Jeg tenker, fin utsikt der oppe nedfra. Når du skal... Hvordan gikk det med badinga di i dag? Åja, såpass, ja. Hun var full av saltvann. Lurka hun, vi hadde et lite uheld, og hun skulle hoppe i gummibåten. Men jeg satt på en stein, og så skulle jeg trodde at hun skulle gå til gummibåten. Men det hun gjorde, det var at hun trodde at tang var fast bunn. Så hun gikk rett i tanga. Der hvor vi fikk testet redningsvesten hennes. Og den virker. Du var ikke så fornøyd. Nei, det er som fikk arbeid. Det er bare vann. Sagt vann. Skal vi tørke, så spyler det seg over med sagt. Anyway. Nå koser vi oss nå her på dekk. Lurker for å tørke seg litt. Vasker vekk saltvann og ferskvann. Men nydelig var det her. Nå kan vi sitte og kose oss. Hva var det plassen het? Ødle? Nei, det er Ørpeholm. Jeg klarte det igjen. Hun husker ikke med en gang. Jo, ja, du husker ikke vel. Ørpeholm. Ørpeholmsund er det her. Ørpeholmsund. Nei, Ørpeholmsund. Ørpeholmsund. Der klarte jeg også å si det. Det var et veldig flott sted.
så var vi i Uvår. En flott liten, hva vi skal kalle det, en liten vik. Som Norges, hva du sa Wenche, sydligste fiskevær. Det ser kanskje ikke sånn ut. Men det brukes spesielt når det hummerfisk, og det starter jo først oktober, ikke det? September-oktober, ja. Og da det et fullt liv her, vil jeg tro. Nå må vi gå rundt og se hvordan det ser ut her. Du kongen på haugen, Lurke? Du kongen på haugen? Nå vi på Sørlandets eneste fiskevær. Og ja, det ikke sånn som vi tenker på fiskevær, men det veldig stor aktivitet her i sesongfiske med hummer, laks og makrell. Og det heter seg jo sånn at før i tiden så var det ofte at de her drengene fra fastlandet dro hit ut for å slippe strenge herringplikter. Og så var det også at de var ute hit for å hente fisk der, eller å selge fisk. På vei opp hit så vi et minnesmerke som vi tenkte var over drukna fiskere eller noe sånt. Det pleier å være. Men det viste seg at det var noe helt annet det minnesmerket sto for. Så kommunesammenslåingen her har vært en smertefull prosess, tydeligvis. Lykken altså å ta kaffen her på kaikanten. Nei. Nå har vi det fint. Men hvor lenge var vi i paradiset? Vi skal på et nytt paradis, og det Skal til Olavsund. Ja. Ja, Ny-Hellesund. Det bare en time herfra. Ja. Ja, vi har det godt. Da forlater vi det her flotte stedet. Jeg regner med vi kommer til et nytt flott sted. Det jo bare flotte steder her så langt. Det var motvind i dag også. Jeg skjønner ikke det. Jeg hadde medvind for et par dager siden, men nå det bare motvind igjen. Og lite vind var det også. Over noen dagene, men vi på vei til et fint sted i hvert fall.
utrolig nydelig sted her. Men vi har selvfølgelig fått et nytt problem. Det er at ankervinsjen ikke virker. Virket så langt at vi fikk heve ut kjetting. Men ingen av knappene virker. Og så synes jeg det så litt rart ut det her. Jeg begynner å lure på om han har kilt seg. Ja, da må vi kanskje... Jeg skal prøve å slå litt på den og se om det kan hjelpe. Jeg skal prøve å hjelpe til, men så langt har det ikke vært så veldig til hjelp. Nei. Jeg er ikke noe god til å reparere vinsj. Så mye må ta. Så må vi kanskje kjøpe en ny vinsj. Vet du. Ja, hva du sier til det her? Ny ankervinsj. Ja, men ikke bare vinsjen, vi må ha masse tillegg, relé og litt sånn forskjellig. Drit å dra. Vi får Prøv å søke litt. for å klare å finne feil, så har vi prøvd om sikringer på hovedbryteren, men så åpner vi her, eller jeg åpner her da, og begynte å se litt på de her Soloid, jeg husker ikke hva det heter. Men så var det et par sikringer her, sånne små greier som jeg vet ikke hva de gjør, men de gir vel noe styrestrøm eller noe sånt. Så det jeg gjorde, faen, der. Det jeg gjorde var å ta ut den her sikringen fra denne greien her. Så gnidde bare litt på sandkanten. Og så prøvde å venke på nytt der oppe, og da virket det bedre. Så har jeg tatt dem av, og så skal jeg pusse ordentlig kantene her, for det er tydelig at det irrer dårlig, så jeg kan jo faktisk først se om jeg har sånne her sikringer. Jeg klarte faktisk å finne ei eller to sånne sikringer. De ser gamle ut, jeg tror jeg plukket det ut fra noe gammelt utstyr vi har hatt. Jeg har tatt med meg sandpapir. Nå vi er ferdig med det her, så skal vi langt støve igjen. Så kom den. Wenche, kan du prøve en gang til? Er du klar? Ja. Det virker. Ja. Og den her skal ta litt ut igjen, og samme ut igjen, og sitte ut stramt. Sånn. Er du glad da? Ja. Er du glad i meg også? Ja da. Nå har jeg det på teip. Hun er glad i meg også. Det er best å lukke luka her, og ikke angre seg. Men det var godt. Herre min, det var godt. For det er 30 000 for en ny. Og så ville det vært litt helsike å kjøpe bare noe uten å være sikker på hva man får, og at det stemmer det det skal være. Så da er det på tid å ta en lunsj og sjekke ut det her fantastiske, flotte stedet vi kommer til nå. Men var det noen som la merke til at Wenche faktisk ble glad for vinsjen bak? Jeg hadde hoppet på en ny vinsje. Hvorfor det? Jo, han er så gammel ekkel. Hun ville ha sånn med telleverk på. Lomma hun stod og telle på hvor vi har mat og farger.
oppe i Dølmannsvika. Og her ligger det en skulptur nede i fjæra her. Det er den innadvendtes stranding, heter det, av en ørntoft. Og den skulle egentlig ligge her bare en liten stund, men så viste det at det var ingen som hadde råd til å fjerne den. Det fantes ikke penger. Og etter litt innsamling og sånn, så fikk i hvert fall kunstneren litt betalt da. Jeg tror det er en som har mistet ankevinsjen. Det går sunn, hæ? Hæ? Ja. Og gråter dine sorgmodige tårer. Hva det der var for noe, Wenche? Det ser noe ut som eple. Det er kanskje det? Det er ganske sykt. Midt ute i bushen her, så er det eple, viltvoksne epler, og masse der inne også. Kan hvis hun vil, og får mulighet. Og føler hun sikkert mestring. Hvis vi har vært flinke å gå på tur på denne turen. Stadig opp i fjell og mark. Spreke pensjonister. Her, kanskje? Ja. Jeg tror det kan være masse gamle krigsruiner. Krigsruiner. Med her. Wow! Litt av utsikt, og der er Ny Hellesund.